I denne filmen skal jeg vise deg hvordan vi kopierer tekst inn i OneNote. La oss først gå ut og titte på en webside. Jeg går ut på en webside, merker hele eller deler av den teksten jeg ønsker å ta med meg, tar Ctrl-C eller høyreklikker og velger kopier. Så går jeg inn i OneNote, tar Ctrl-V eller høyreklikker og velger lim inn. Legg merke til at vi har flere innlimingsalternativer her, der vi kan beholde kildeformatering, der vi kan flette formatering med en standard skrift og selve skriften. La oss titte på hvordan disse tre forskjellige ser ut. Her har du grunnformateringen fra websiden. Hvis jeg prøver nummer to, så beholder jeg linkene, men ellers så forsvinner det andre. Den siste, den er helt kjønnsløs og følger en standard tekst, som om det skulle vært standard normal i denne teksten. Det som jeg synes er fint når man limer inn tekst i de to første alternativene, det er at du får med linken til hvilken webside, altså kilden, som dette er hentet fra. Det tror jeg er veldig nyttig, veldig mye studiearbeid, der elevene skal være oppspor de henter ting fra. Bare vær klar over at det kan variere litt fra nettleser til nettleser, hvilke nettlesere som faktisk får opp denne referansen. Internet Explorer har jo alltid fungert på. Dette var jo fra Chrome, og her kommer det å gå litt i forhold til om det fungerer eller ikke, og samme er det med Firefox. La oss også titte på et eksempel der jeg går ut i et helt vanlig Word-dokument, som jeg har liggende på datamaskinen. Og så velger jeg i dette Word-dokumentet, som er da mitt eget Word-dokument, så merker jeg teksten, tar Ctrl-C, går tilbake til OneNote og tar Ctrl-V og limer inn. Legg da merke til at han linker da til der jeg har lagret dokumentet mitt som dette er hentet fra. Så da kan det være enkelt å gå tilbake hvis man skulle hente noe mer eller redigere originalteksten hvis det skulle være sånn.